Nå du i gang her ute i Enebakk med en ny film som heter Insektsommer, og det har vi inntrykk av en film du har hatt spesiell lyst til å lage. Hvorfor det? Ja, der du inne på noe, fordi at, jo, vel, nå liker jeg mange slags film. Jeg setter ikke noen sånne båser for det liker jeg ikke. Men Insektsommer, vel, det er en film, det vil si jeg håper det blir en film da, hvor jeg kan få brukt noe av dette som jeg litt svak for, rent sånn stemningsmessig. Jeg har ikke lyst til å gå i detaljer om det, men altså, i denne filmen tror jeg nok at vi kan, hvis vi er heldige, få frem en poetisk, fin sommerstemning om unge mennesker. Noe av det samme som du var ute etter i Skjær i sjøen? Ja, der tok du meg. For dem som ikke har lest Knut Faldbakkens roman, ja, som er utgangspunktet, kan du fortelle meg litt om historien? Det er en enkel historie. I det ytre er det faktisk ikke annet enn en historie om en ung gutt på 15 år, som av forskjellige grunner blir sendt på landet, som jo mange barn blir gjort, holdt jeg på å si, til onkel og tante for å tilbringe en sommerferie der. I løpet av en sommermåned så opplever denne gutten en del ting som blir noe annerledes enn det han hadde trodd. Han får i løpet av denne tiden et innblikk i de voksnes verden, og modnes. Det er en film om det å bli voksen, om det å modnes, tror jeg. Uten at det skal gå i detaljer om alt den står for, men det er nok det det innerst inne handler om. Knut Andersens film får premiere en gang på vinteren, og da med titlen Ung sommer. Kristen? Kristen! Ja, det var litt uheldig. Ja, jeg mener også det, at jeg tror vi skal gjøre den en gang til og ta den litt mer moderat i tempoet. Tror vi skal...